Velkommen til ATV. I anledning Øyahuset sitt 10-årsjubileum skal vi nå vise jubileumsfilmen til Dag Vidar Hopøy. Dette vil bli vårt første innslag denne kvelden. Vi skal nå være med på en liten rundtur gjennom noen av aktivitetene på Øyahuset en uke i mai 1992. Hver dag er det full aktivitet nede i kjelleren. To barngrupper, lekeskole og miniklubb har holdt til her nede siden huset ble åpnet. Oi, det var da en fin tiffe, hva for noter jo? Å, så flotte noter! Hæ? Der. Det var en sånn en fin. Jeg tegner der, jeg. Du må tegne sånn litt. Tegne på hunden der. Er det det? Ja, nå skal vi spille. Klubbdrift er en viktig del av virksomheten på Øyahuset. Juniorklubb, seniorklubb og selvdrevne ungdomsgrupper gir et godt fritidstilbud til mange unge på øyene. Skipet Vorse har mange aktiviteter på huset. Utover driften av den populære kaféen har de også tilbud som fotpleie, middagsutkjøring, diverse kurser og andre aktiviteter for de eldre. Pensjonistforeningen på Øyane er også en jevnlig bruker med ukentlige møter og sosiale sammenkomster. Så mange, så du kan må kappa og så leila så snart, så at det er så mange som kommer. Så det er så klart, det er de som kommer.
sangen før vi begynner å gå videre i programmet. Alle kan den. Bydelens lag og foreninger finner huset som sitt naturlige samlingspunkt. Alt fra speideren via korps til velforeninger bruker huset flittig. Prikk, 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 prikk. Slutt. Alltid beredt. Thank you.
Eldreprosjektet på Øyene et tverretatlig prosjekt, og sosial kontakt på tvers av generasjonene en viktig del. Vårt neste innslag fra Spekulumfestivalen 92. Vi skal nå få se skulpturen Color Space.